Finske Krista Palmakoski, svenske Stina Nilsson og norske Heidi Weng Ingvild Flugstad Østberg skal sørge for at dette blir en spennende oppgave. Fredrik, du har jo vært ute I løypa I dag. Det har kommet ny snø. Hvordan forholdene? Det helt ypperlig. Det kjempefint føre. Man kan gå på tørrvoks, litt varm tørrvoks. Litt kunstsnø I bånden fra snøen som frest opp, og så har det kommet nysnø. Det 6-7 minusgrader. Helt fantastisk skiføre. Og så har vi hørt løperne si, det nå toren begynner. Hvorfor sier de det? Fordi toren består av 7 renn, og da må man være flink til å restituere seg, klare å gjøre de riktige tingene, få I seg mat og drikke, og være optimalt utvilt før hvert renn. Derfor Tour de Ski helt spesielt og vanskelig å vinne. Det nå toren begynner for dere, Torgeir Øyan. Ja, nå alvor her på etappe 3. 4 ganger, 2,5 kilometer, 5 kilometer da I klassisk først, så det skibytte, 5 kilometer skøyting og underveis. En spurt om bonussekunder, det de 10 første få bonussekunder, og så det bonussekunder I mål, så det mye å kjempe om. Og endelig har snøen ankommet til VM-byen fra 1987-2005, og den kommende VM-byen 2021. Det 6. Gang I Tour de Ski-historien. Vi har konkurranser her I Oberstdorf. Første gang var altså for 10 år siden I den første utgaven. Det har vært en minus 5, 6, 7 på morgenen her, avhengig av hvor man I denne dalen opp mot skiflyvingsbakken fra Oberstdorf sentrum. Det skal jo sies at foreløpig så ligger jo mesteparten av denne trasen I skyggen. Her har vi løypa, som litt ulik I klassisk og I skøyting. Men det ikke de store utfordringene med motbakker her. Det går mye langs denne dalen her, innom mot VM-stadion fra 87. Og skiflygningsbakken, en tøff bakke opp her da. Men så kjører vi ned til passering og målgang her. Kutter ut en motbakke egentlig på skøytedelen, så skøytedelen litt lettere enn den klassiske delen. Dette startlista, og startnummeret identisk med sammenlagt plassering I torna. Og Ingvild Flugstad leder, Østberg leder foran Heidi Weng. Så også legger vi merke til at Katrine Harsheim har gjort en meget god tor så langt, og helt oppe på femteplass sammenlagt. Maiken Kaspersen faller nummer 7, Silje Øyreslin 16, Ragnhild Haga på 24. Og Lotta Udnes Weng 28. Så lenge jeg kommer hit. 7 norske jenter, alle hatt sine opp- og nedtur I løpet av denne turen her. Lotta Udnes Weng, debutanten, var jo inne topp 25 I den forrige konkurransen. Og noen kjemper for å få verdenscuppoeng her, andre kjemper for å posisjonere seg til å vinne Tour de Ski. Så for ulike målsetninger da, innad I det norske laget selvsagt. Skal I hvert fall si at det bortimot optimale forhold som venter dette damefeltet på den tredje etappen. God kunstsnøsåle I bånd, brett og fast og godt. Også denne nysnøen har de klart å frese godt inn I den gamle snøen. Perfekte forhold. Her står sammenlagt lederen. Har 10 sekunder. Vet nok at hun bør bygge den ledelsen opp mot minuttet før den siste bakken, og det kan være en solid mulighet til å ta noen sekunder på Heidi Weng I dag. Så spørsmålet jo om Heidi Weng tilbake I toppform da, når hun kommer ned I lavland. Ja, det store spørsmål rundt hennes del, men det ikke noe tvil om at totalt I toren så Heidi Weng den store favoritten fortsatt. Sina Nilsson hang med de norske jentene på 10 kilometer I Lac Lausanne før jul. Får vi se om hun klarer det I dag. Sprakk jo litt på 5 kilometeren for 2 dager siden. Mens Krista Palmakoski fra Finland holdt på å ta skalpen til Marit Bjørgen hjemme I Ruka I slutten av november. En glimrende distanseløper Palmakoski. Har vært ofte nummer 4 sammenlagt I Tour de Ski. Her Katrine Harsheim da, som var svært nære pallen på sprinten I den første etappen. Fulgt opp med en fin plassering også inne topp 7 for 2 dager siden. Har fått en ny vår I langrennsbordet Katrine Harsheim etter å ha blitt vraket av elitelaget. Så ser vi Charlotte Kalla langt bak I køen etter en svak Tour de Ski. Får vi se om hun kommer opp og frem. Nå I gang med den tredje av 7 etapper for kvinnene. Og som vanlig, Ingvild Flugstad Østberg tidlig ut. Ja, det ikke noe grunn til at Heidi Weng og Ingvild Flugstad Østberg skal holde igjen nå I starten. Det jo den melodien til de norske jentene. Det setter fart fra start. Det krever jo en viss bredde på løypene, Fredrik, når man skal gå både klassisk og skøyting. Hvordan forholdene for felles start her I dag? Det synes jeg veldig bra. De har vært flinke med løypene. Satt 4 spor I bakkene. Noen steder det 3 spor. Men det skal være helt greit å gå. Det veldig fint føre. Det har vært ute og testet både med
klister med tørrvoksdekning og rent tørrvoks, og det var raskere å gå uten klisterdekning. Men det en ganske stor slitasje her, og det jo det store spørsmålet. Hvordan skia vil sitte da på den siste delen av løpet? De tre beste norske sammendraget kommer fint ut her. Silje Øyreslin også med en god start. Glipper litt for Michael Kaspersen Falla med det rosa pannebåndet. Ja, det samme for Kristoff Hermekoski, da, nummer 4 i tet her. Den tyngste motbakken kommer vel her, og så det selvfølgelig den mot slutten av løpet. De to bakkene der stiller aller mest. Offensivt av Kristoff Hermekoski å ta teten her. Skal de gjennom en litt krevende sving. Her har vi hatt fall tidligere år, og tar ikke den buen helt fint. Det flere som har litt trøbbel med svingen der, faktisk. Ja, de kjører ikke den svingbunnen helt optimalt på grunn av det som skjer med Fermekoski foran, og da ble det litt panikk. Ja, det gjelder å manøvrere seg i feltet, holde avstand, lese ikke bare hva du selv skal gjøre, men også hva konkurrentene gjør. Opp i en ganske kort motbakke, og om en runde så det spurt om bonussekunder på toppen her. Det betyr at punktet flyttet fra tidligere år. Ja, det kan være bra det å få den litt tidligere på runden. Da får de denne flate dalen rett etterpå, og så får de langbakken etterpå. Ellers har jo ofte spurtpunktet vært på toppen av den siste bakken før mål de gangene før her i Oberstdorf. 15 bonussekunder å tjene her, altså om 2,5 kilometer for jentene. Kjenner litt på hva den bakken koster i dag før de stuper ned og skal gå inn i et lettere parti. Kristoff Hermekoski har vært både ustø i svingene nedover og har hatt noen glipptak oppover oss. Og selv om den finske jenta leder, så har hun ikke hatt noen lett start på dette løpet. Virker som Jessica Diggins har veldig gode ski og treffer godt i svingene båndet der. Glir helt fram i tet her med nummer 6, i hvert fall nesten, nummer 2 nå. Jessica Diggins. Ja, grunnen til det nok også hennes enorme utfor-egenskaper. Det ingen som kjører bedre utfor av langrennsjentene i skiverden akkurat nå. Og hvis Diggins med ut på siste runden her, så det en litt spennende utforkjøring ned mot et oppløp i stor fart som kan passe Diggins perfekt. Da hun en seierskandidat hvis hun med oppe på toppen der. Men hun skal være med opp der, og det blir hennes store utfordring. Stina Nilsson følger også greit her. Så de tre utenlandske tøffeste konkurrentene da vi tror på forhånd. Permekoski, Nilsson og Diggins der. Nå vi inne i et parti som det fordel å ligge bak. Det et helt slakt parti hvor det går en sløyfe inn i dalen her. Og det å ligge i andre, tredje, fjerde posisjon her gunstig. Det litt utypisk det vi ser akkurat nå, Fredrik, for de norske jentene pleier å legge seg foran og kjøre et tøft tempo. Nå de nede i tredje, fjerde, femte posisjon i feltet. Hva tenker du om det? Det nok et resultat av at det en tor og mange konkurranser, og de tør kanskje ikke helt å slippe opp helt fra starten av. Normalt sett, som du sier, så ville det vært fornuftig og gått hardt her. Prøvde å få strekt feltet og få mest mulig avstand og brukt den gode utholdenheten de norske jentene har. Kan hende de bruker denne første runden til å føle hverandre litt på tennene, og det klart de begynner å merke kjøret litt grann også, både forflytning fra høyde til avlandet, en lang biltur og så nytt løp her. Charlotte Kalla hadde jobbet seg opp fra 33. startposisjon til 16. plass ved det punktet de var gjennom, spurtpunktet. Så vi også at for Tyskland jo dette en viktig dag. De har ikke hatt noen stor start på toren, selv om sprinten i Valmirstad ikke var så ille, så gikk det dårlig på den andre etappen. Så det klart at her går de på hjemmebane. Her toppene i skiforbundet. Her de gamle stjernene å følge med. Det betyr at Torstein Drivnes og hans mannskap følger litt på presset. De så langt bak i sammendraget at i morgen på en jaktstart så vil de være for langt bak til å ta toppplasseringer. Så i dag. De har sjansen. Ja, vi ser for eksempel, hvis det stemmer da, Nicole Fessel har 97% av makspulsen i øyeblikket, men har jobbet seg godt fram også. Og sammen med Ringwald så har to tyske jenter kommet seg fint i gang på denne fellestarten med skibytte. La oss håpe det ikke stemmer der nede på flata før de går inn i denne bakken. Nei, jeg sa det hvis det stemmer. Jeg har ingen tro på at du har så i puls akkurat nå. Da begynner varsellampen å blinke. Jeg tror det feil innmelding av egen makspuls det i det tilfellet. Her går de inn i denne bakken, og da kommer Ingvild Flugstad Østberg opp på siden av Stina Nilsson, og på bakskine Heidi Weng, som ikke viker en tomme. Ja, vi ser Heidi Weng fotfølger nærmest Ingvild Flugstad Østberg opp her. Tør ikke å slippe en ut av synet. Ragnhild Haga bak der sammen med Udne Sveng. Har ikke lykkes å ta seg helt opp mot teten. Se en del går ut av sporet og løper sånn halvveis fiskebein til høyre i bildet. Men de har ikke lov til ut til høyre for de løypemarkørene, for der går friteknikkløypa.
Men Stina Nilsson vil ligge I front her. Det jo et tegn om at hun kanskje tar et klokt valg og går tidlig inn I bakken, så ikke farten skal bli alt for stor. Det et interessant I forhold til det hun sa I intervjuet før start, at hun skulle gå sitt eget løp, finne sin egen rytme, og når den farten passer til å gå først, da tyder det på at hun har en god dag. Det skal også sies at Stina Nilsson I samme bås som Heidi Wenger, da, kom rett ned til de to første etappene I høyden, men valgte å bo nede, og så hun fikk en sånn øliten smell på dag to, slik som for eksempel også Maiken Kaspersen Falla gjorde. Helt normalt det. Så det litt krevende kjøringen her, spesielt når det kommer to og tre ned. Får vi håpe at det går bra. Stor fart på dagens føre, Fredrik. Ja, det var litt overraskende egentlig med tanke på at det har kommet snø, men det såpass mye kunstsnø som ligger presset hardt sammen I bånd her, at farten blir stor. Her ser vi at Jessica Diggins glir fram mot tetten der. Fantastiske utfordringskap. Ja, det god. Det ikke tilfeldighet at hun alltid vinner sekunder I partien utenfor, og gjerne kombinert med noen krevende svinger I tillegg. Det første gangen den sesongen vi har sett et felt som ikke domineres av de norske jentene på den første runden. De har valgt å ta det litt piano her og la de andre styre farten. Jeg håper det et bevisst taktisk valg at de bruker første runden til å gå seg inn I løpet og at de setter fart på andre runden. Det bare 700 meter til spurtpunktet nå. Men likevel så blir det strekk bakover I feltet. Ragnhild Haga på en 23. Plass og Utnes Veng på 25. De må passe seg nå når farten kommer til å gå opp I teten. Ja, og Stina Nilsson har I hvert fall fartsegenskapene inne. Hun gjorde en fantastisk sprint på første etappen I Sveits, og vil jo kunne ta denne spurten hvis hun virkelig går all in her. Men det ikke sikkert det lønner seg. Ja, det har vi sett noen eksempler på tidlig, at de som bruker mye krefter underveis på spurtpunktet får trøbbel med å kjempe om seieren. Men nå det posisjonering her, Fredrik. Ja, og klarer Stina Nilsson å være med på hele den runden her, så vil hun få en ganske lett løype på skjøytedelen, så hun kan bli farlig, hun. For Diggins også, så klassisk det klare svakhetspunktet, og hun med bra her. Ja, absolutt. Ellers så det jo ikke på toppen av denne bakken punktet her, men vi kan kjøre tøft opp her og begynne å sprenge feltet I denne bakken. Dessuten så lønner det seg å være ganske tidlig den litt krappe svingen hvor de holdt på å falle på første runden, og det var flere som merket seg. Ja, det det Ingvild tenker på her. Nå vil hun kunne styre linja gjennom den vanskelige utforkjøringen etterpå. Både Hashem og Michael Kaspersen Falla fint med her. Positivt av Michael Kaspersen Falla, som hadde en dårlig fellesstart I Schweiz. Får vi se hvordan det går I svingen denne gangen. Se, Heidi Weng legger seg bak Ingvild, men kan bli sperret inne litt. Det et mye mer forsiktig felt som kommer ned I svingen denne gangen. Vi tar ingen sjanser. Ja, de kommer til å gå for disse sprint- eller bonussekundene her nå. Det alt gull verdt I toren sammenlagt. 15, 12, 10, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bonussekunder til de 10 første. Og de fire store har de fire første plassene inn til dette punktet. Nå Charlotte Kalla virker mye piggere enn hun gjorde I høyden I Valmorstein. Ja, se Permakoski. Ja, glipper litt Permakoski. Hadde litt for mye feste I Schweiz. Men hun med og kjemper her, og det blir jevnt opp mot streken, men det vel svensk. Ja, så glipper hun, og da blir det kanskje finsk. Ja, ligger jo 42 sekunder bak I sammendraget før dagens etappe, Permakoski. 15 sekunder til Permakoski, 12 til Nilsson, 10 til Østberg. Og så blir det bare 6 til Veng, som da I praksis nå ligger 14 sekunder bak I sammendrag. Men det kostet selvfølgelig krefter også for både Nilsson, Permakoski og Flugstad Østberg her. De ligger og våker litt på hverandre, de fire store her nå. Jeg ser på Charlotte Kalla, Fredrik. Hun må jo føle seg 100 ganger bedre enn første nyttårsdag. Ja, det jo gledelig også for alle å se at Charlotte Kalla tilbake, og jeg håper vi får se hun komme I den formen som hun vet hun kan vise, og det positivt for sporten. Det skal også sies at Charlotte Kalla en løper som ofte sliter med å komme rett opp I høyden. Hun en av de som har absolutt mest trøbbel med det, så hun holdt jo på å bryte av toren og ville reise hjem, var langt nede selvfølgelig etter søndagen, men det viktig for henne å få en god opplevelse her I VM-byen I 2021. Og vi vet at det kan svinge fort for Charlotte Kalla. Hun var jo på gråten en liten måned før VM på hjemmebane, da hun gikk dårlig I Skandinavisk Cup, og så gikk det et par uker, så vant hun I Østersund I verdenscupen. Så men jeg litt usikker på hvor fort det egentlig går her. Jeg synes det mange som henger på til at det kommet så langt ut I den klassiske delen.
Ja, skal i hvert fall legge merke til at Maiken Kaspersen Falla følger tilsynelatende veldig greit her. Hun skal jo avslutte turen etter dagens etappe planen. Det også en forholdsvis lett løype, må vi kunne si, Fredrik. Ja, det helt klart en lett løype. Nå de inne og snur på det ytterste punktet, og så skal de gå opp den ene lange bakken. På skøytedelen så da den første bakken borte, og da består denne løypa kun av to bakker, så det en lett løype. Når det gjelder Maiken Kaspersen Falla, så skal vi ikke glemme at hun var faktisk på fjerdeplass under prøve-VM i Lahti på denne øvelsen, og de fleste skulle vel tro at sprint hennes favorittøvelse, men hun synes faktisk en skiathlonøvelse aller morsomst å gå. Ja, hun gikk veldig bra på Lillehammer på samme øvelsen i fjor, så begge de anledningene hun hadde til å gå den distansen i verdenscupen i fjor, så gikk det kanonbra, og nå hun der fremme igjen. Heidi Weng har kanskje gått taktisk fornuftig tross alt da, holdt igjen en del på første runden her, føler seg litt fram. Imponert over Charlotte Kalla, det har kostet litt krefter å ta seg fra 33. startposisjon og helt fram hit. Dette siste muligheten til å bli kvitt noen på den klassiske delen. Denne harde bakken de nå går inn i. Ja, den den lengste og tøffeste, det det ingen tvil om, men den litt sånn todelt, bratt her i starten, så slaker det litt grann ut før det blir bratt igjen opp mot toppen, før de nærmest kaster seg inn i denne mest krevende utforkjøringen. Heidi Weng, den beste motbakkeløperen av alle, først inn i bakken. Jeg synes mange småglepper litt grann her, og det var veldig diskusjon før start om man skulle ha litt klister i bånd eller ikke. Det nok større slitasje enn man tror. Det ganske skarpt, den kunstsnøen som ligger i bånd. Opp en etasje. Ser vi opp den siste opp på toppen der. Vi får se om Heidi Weng legger inn et ekstra gir opp mot toppen, og vi har med oss Vidar Løfshus, den norske sjefen ute i løypa. Det mange jenter samlet her. Du like overrasket som oss? Ja, jeg jo litt overrasket, men samtidig har kommet litt ned i lavlandet, så da det flere som føler seg litt friskere enn de gjorde når vi var oppe i 1700 meter. Hva taktikken til de norske jentene? Hva ble sagt på forhånd? Nå siger de litt ifra oppe på bakketoppen her. Ja, nei, det vel egentlig bare å male på, gå i sitt eget tempo, og så tror jeg jo etter hvert at det sprekker ganske bra opp, og så vil vi jo se de kjente fjesene til slutt som kjemper om seieren. Ja, men det blir litt luke fra Heidi Weng. Ingrid Flugstad Østberg går ned nå. Blir det. Får vi se hvordan Heidi klarer seg i utforkjøringen her, for det mulig for Diggins og de andre å ta inn en god del sekunder. Vi ser det småploging også av Maiken Kaspersen Falla på tredjeplass. Men fin tredjeplass på Maiken. Har nesten kontakt med de to norske lagvenninene rett foran seg. Ja, her blir det ganske mange som kommer forholdsvis likt inn til skibutta nå. Gjelder å holde fokus på utstyret sitt her, så man får byttet staver og ski effektivt. Ja. Ikke to ulike båser da, som de bytter skia i her. Nicole Fessel fremme i tettgruppa for Tyskland, og de har også Ringwald og Sofie Krehl med bak der. God tysk innsats halvveis. Ja, og legger merke til Nicole Fessel på hjemmebane her i Oberstdorf. Hun bor jo bare en kvarters kjøring unna her. Jessica Diggins tappte litt på vei inn her. Er ikke helt med ut på skøytingen hvis vi kun skifter staver og ski fortere enn alle andre. Så er det jo selvfølgelig en utfordring det å bytte stilart her. Muskulaturen litt annerledes. Litt annen måte å bruke muskulaturen på. En del sliter mer med det enn andre. Til og ut med Weng. Diggins 9 sekunder bak på vei inn. Stina Nilsson. Og det et kritisk øyeblikk dette her, for det noen som sliter med å komme i gang med skøyte etter å gå klassisk, mens andre klarer å gå ut i full fart. Ja, og særlig Charlotte Kalla har jo ofte hatt trøbbel med det da, hun har brukt mye krefter i motbakkene her, med litt småglatte ski. Det vil være en fordel for de norske jentene nå å sette stor fart tidlig, bruke den lille luka de har og ikke la de andre få hvile seg opp i ryggen på de. Nummer 9 der var Ann-Maria Lampic fra Slovenia, meget bra så langt da på turen. Ragnhild Haga, Silje Øyreslinde, Lotte Udnar Sveng nummer 23, 24 og 25 inn her. Ligger fortsatt inne til å ta verdenscup-poeng. Så ut som det gikk bra det skibytte for Ingvild Fløgstad Østberg her, som leder Tour de Ski, men som helst trenger å øke avstand ned til Heidi Weng, Per Makoski og Stina Nilsson.
Weng har jo en evne til å ta skibytte veldig bra, men det en lettere utgang her enn I veldig mange andre fellesstarter med skibytte. Det kun denne lille bakken her på den første kilometeren etter skibytte. Det ganske interessant at Charlotte Kalla har såpass selvtillit at hun velger å ta teten her. Det en litt annen Kalla vi ser her enn henne vi så sleit på søndag I Schweiz. Det var tre fellesstarter med skibytte I Tour de Ski sammenheng. En gang har det blitt svensk seier. Anna Haag vant foran Charlotte Kalla her for noen år siden I Oberstdorf. Ja, det var vel I januar 11 foran store VM I Holmenkollen litt senere på vinteren. Og fortsatt så driver Ingvild og fester staver. Men igjen det samme tendens. Heidi Weng følger veldig nøye med på hva Ingvild Flugstad Østberg gjør. Holder seg rett bak. Det litt reservert, Fredrik? Det litt lett redd for hverandre her som gjør at så mange kan henge med? Ja, det jeg litt overrasket at ikke Heidi og Ingvild prøver mer. De mer offensive, både på klassedelen og nå også. Du ser, de vil ikke forbi. De ligger her, og nå kommer de andre opp I ryggen. Og det vel ikke noe fordel for de norske jentene dette her, med tanke på toren sammenlagt også. Det blir ikke de store avstandene, virker det som. Vi får se om de tør å rykke I den lengste bakken på den tredje runden, eller om de venter til den fjerde og siste. Nei, det ikke så lett å dra noe særlig fra på denne skjøytetrasen. Se, Nicole Fessel hekter litt grann opp den lille motbakken der. De tar jo bort denne første lange motbakken som de gikk I klassisk, så det strengt talt bare en skikkelig motbakke I denne skjøytetrasen. Det ikke ofte vi ser et sånt damerenn, gutter. Det må jeg si. Nei, ikke over halvveis, med halve feltet fortsatt med, og alle nasjoner representert. Nå ser vi at det stor posisjonskamp. Det en del tråkking på ski og staver her. Det blir litt knotet å gå. Det det. Derfor det fint for både Heidi og Ingvild som foran der. Jeg har vel følelsen at de to har mer på lager her. Og de fikk jo bekreftet på forrige runde, Fredrik, at de var mulig å få en liten luke oppe på toppen av bakken. Ja da. Så du prøver igjen. Det gjør de nok helt sikkert. Spørsmålet om de gjør det nå på første runden eller på andre runden. Siste runden gjør de det garantert, men de klarer ikke å få noe særlig mer enn kanskje 10 sekunder opp der. Så med tanke på å få mer forsprang til Permikoski og Stina Nilsson, så hadde det vært fordel og godt jevnere fort for de norske. Nå det innerst I Darna, der de snur. Det var med stø kurs for skiflyningsbakken I Oberstdorf der. Der de venter kursen her nå ned mot stadion igjen, langs denne dalen her. Det en 400-500 meter nå til bakken begynner. Det nok litt angst blant de som ligger mellom 5 og 10 her på hva de norske kan gjøre der fremme, og derfor vil de opp, men det trangt, ser vi. Ja, jeg tror vel hvordan de føler seg avgjør mye taktikken fremover. Føler de seg virkelig sharp og god, så tør de å gå egentlig allerede nå første gang I denne lange bakken, men de litt usikre på formen, kjenner de to løpet fra før, så kanskje de venter helt til siste gang. Charlotte Kalla, nummer 33 I sammendraget etter to etapper, nå oppe og drar. Ja, hele Sverige puster ut når de ser at Charlotte Kalla tilbake I noe tilnærmet normalt slag her. Ja, ble nummer 41 for to dager siden, og her drar hun på hele feltet og får en revansj her, så får vi se hvor bra det blir til slutt. Charlotte Kalla står heller ikke inne på det svenske landslaget nå, trenes jo av Magnus Ingesson, den tidligere svenske langrennsløperen, har jo hatt han som personlig trener I flere år. Jeg spent på hva som skjer. Kalla først inn I bakken. Jeg synes Weng ser litt rappere ut I dag enn hun gjorde I høyden. Får se om hun prøver seg her. Ja. Men så det Ingvild som går foran Weng inn I bakken. Jeg synes det går saktere I dag enn det gjorde I Schweiz egentlig, hvis vi justerer for høydeforskjellen. For det alt for mange som med sammen her til at dette noe voldsom fart å snakke om. Ja, farten noe så. Jeg tenkte mer på kroppsspråket. Den virker litt mer på hugget. Ja, da burde hun kanskje stikke her. Hun stoler på spurten sin, men Ser også at sveitseren Nathalie von Siebenthal henger bra med. To sveitsere som har gjort det bra har jo hoppet ut av toren. Jeg tenker på Nadine Fendrich som sjokkerte med fjerdeplass på søndag, og Laurien van de Graaf. Begge to har avsluttet toren. Men slik dette utvikler seg, så jo faktisk Jessica Diggins begynner å bli en av de farligste utfordrerne her på dagens løp. Ja, for hun slapp 9 sekunder inn mot skibytte, men nå hun med der fremme igjen med nummer 6. Vi ser henne bak til venstre I bildet, og Fessel veldig inspirert på hjemmebane. Sveitsisk ledelse vel? Ja, hva det som skjer? Sveits leder damelangren her. Ja, veldig god motbakkeklatrer da, von Siebenthal, men det faktisk Flugstad Østberg som først over streken, men nå det så mange med, og helt åpent. Når det snart bare en runde igjen. Ja, det kanskje sett for oss at denne feltet her skulle sprekke opp noe før, at vi sto igjen med 2, 3, 4, 5 stykker, men det sjeldent
vi ser så mange samlet så langt ut I løpet. Ja, det full konsentrasjon her. Et fall nå vil være fatalt. Vi ser nesten fall I denne bakken hver gang vi I Oberstdorf. Nesten den høyre svingen den første her den verste, synes jeg. Vi har sett folk som har falt ut på broa her også, men nå går det bra. De forstyrrer ikke hverandre. Nei, det småsprekker opp litt, så det ikke sånn nærkontakt mellom så mange løpere. Nicol Fessel kommer jo fint fram. Ja, jeg synes som Michael kjørte bra, og så kommer det ut som kommer kule da. Den amerikanske ja. Jessica Diggins som glir helt fram I spiss. Ja. Det bare å lære litt utfordreteknikk av Jessica Diggins, som respektløst bare kaster seg ned over. Skulle gjerne hatt et par, tre slalomporter der. Ja, nå det bare to bakker igjen av denne løypa. Det det. Og den første av dem, den ikke lang. En runde av 2,5 kilometer igjen for jentene på den tredje etappen her I Oberstdorf. Vi ser at et par norske jenter her har litt trøbbel med å henge helt med. Silje Røslin nummer 20, Ragnhild Haga 21. Lotta uten en sveng, mens Harsheim har falt helt ned på 25. plass. Ja, det litt tøft her I dag. Jeg vet ikke om det overgangen til skøyting som utfordringen, eller hva det Den har ganske bra med inn I bakken, og så har hun falt tilbake. Ja, Silje Røslin liker jo denne øvelsen. Ble det med 4 under NM-fellestart med skibytte sist vinter, for eksempel, og glad I å gå skiathlon. Jeg regner med at de norske har fått med seg at Diggins glir opp I tet nede på stadion hver gang, at de må kvitte seg med Diggins før den siste utforkjøringen. Ja, det holder ikke med 5 meter på toppen til Diggins siste gang. Må kanskje opp I en 20-30 meter for å være trygg på at den amerikanske jenta ikke henter det inn. Det så stor fart på dette oppløpet på dagens føre. At du kan sitte og skive uten å bruke stavene nesten inn til mål. Nå jo Diggins bra med også selv I denne motbakken her, som riktig nok litt lettere å håndtere enn den siste førmål. Jeg må si at det spennende med Marken Kaspersen fallet også. Ja. Så nære slutten på et langt løp. Hun liker øvelsen godt av Marken og skal etter plan reise hjem I dag, men går det knallbra her så det kanskje fristen å ta med seg flere etapper. Det kunne vært interessant å sette en Stina Nilsson og Michael Kaspersen Falle og Inge Flugstad Esberg og Jessica Diggins på oppløpet her. Ja. Men både Permakoske og Nilsson bak Kaspersen Falle I øyeblikket. Og så skal de ha en utforkjøring nå. Mye trøbbel for Nilsson som hekter litt I Nicol Fessel her. Ja. Der blir også... Ja, Nathalie von Siemental stopper jo helt opp. Kullen stående fullstendig. Kalla glir også bra, eller går fort I dette flate partiet langs dalen. Nå det posisjonskamp fram til den siste bakken begynner. 600-700 meter med posisjonskamp nå. Ja, svenskene har ofte hatt litt bra tak på Oberstdorf. De nevnte Anna Haag og Charlotte Kallas dobbeltseier, og de fikk jo en verdensmester her I 87, Marie-Helene Westin, som vant 20 kilometer I skøyting den gangen. Den yngste vinneren på damesiden her I Oberstdorf gjennom tidene. Det går fortere nå. Det blir strekk bakover. Det ikke alle som kommer opp, og I gruppa bak der så har vi altså 3-4 norske løpere. Men Flugstad Østberg, Veng og Falla skal være med å kjempe om seieren her. Det skal vel mye til å riste av seg og få noen stor luke langs dalen her, men vi går inn I den tøffe motbakken til slutt, så bør jo dette feltet tynnes betraktelig ut. Vi kan nok forvente at det kommer til å eksplodere I den siste bakken. Vinner Veng, og Ingvild Flugstad Østberg blir nummer 4 her. Selv om det jevnt I mål avstandsmessig, så skifter leder, tror jeg. Da tar Veng... Over den røde ledertrøya. 15-10-5 bonussekundene I mål. Ja, nå det bare til topp 3, ikke de andre. Ja. Så det skiller mer enn på den mellomspurten. Går vel litt og holder igjen foran der nå. Det kanskje hovedpoeng med å være først, eller blant de første I felten nå, å kunne ha fri bane. Ja, synes de skal begynne å kjøre litt nå for å strekke ut feltet før bakken. Både Kalla og Diggins blander seg inn mellom de norske her. God I lettpartiet, Ingvild Flugstad-Østberg, god teknisk. Det også Kalla når det stemmer teknisk. Hun går jo fantastisk på sine beste dager, men svinger veldig prestasjoner Charlotte Kalla nå. Permakoske med nummer 4 der, har en litt for dårlig posisjon I øyeblikket, men hun god I bakken og vil fram. Litt avventende Ingvild Flugstad-Østberg det her. 300-400 meter før bakken begynner. Ja, slag nedover langs dalen her. Her det ganske stor fordel å være I rygg på den løperen foran. Men kanskje det aller viktigste få fart inn I starten av denne langbakken. Og det skjønner Heidi. Ja, vi skal få forrykende oppgjør I den bakken igjen. Den bakken hvor Marit Bjørgen avgjorde VM-gullet I stafetten I 2005. Det blir herlig å se, og nå glir de svenske fram. Skal de ta dobbeltseier her igjen da? Ja, Nilsson har I hvert fall en farlig spurt. Det vet alle de løpere bak I feltet her.
Men de frykter selvfølgelig Heidi Weng, og de frykter Ingvild Flugstø Østberg opp mot toppen her. Weng har vist fantastiske egenskaper inne på oppløpet I år. Permekoski kommer ute til høyre, vil opp og frem, men der går Diggins ut. Ja. Hver en kandidat til å vinne, vant en etappe I fjorårets Tour, Jessica Diggins. Det også Maiken Kaspersen faller ute til venstre, har ikke gitt opp der på noen som helst måte. Dette uvisst. Enten må man skaffe seg minst 5 sekunder på toppen, eller så blir det fort samlet I bånd. Dette Heidi Wengs store mulighet I en motbakke egentlig, men hun så god I spurt at hun kan berge likevel. Stina Nilsson. Nei, Ingvild har klikket staven. Ja. Ai, ai, ai. Det kritisk for Ingvild. Nå ryker det mange sekunder I sammendraget. Heidi Weng kommer til å ta over ledelsen nå. Det gjør det. Det det ingen tvil om. Men vinner hun løpet, eller det Stina Nilsson eller Jessica Diggins som skal snyte oss for norsk seier? Får Ingvild en ny stav der, eller hvor mange sekunder går det opp bakken her? Goal! Stina Nilsson tar sin første seier på distanse I verdenscupen. Ja, nå hun trolig først på toppen her, og da har det Stina Nilsson grepet på det her. Fortvilet situasjon for Ingvild Flugstø Østberg, men se på Diggins. Hun nummer to oppe på toppen her. Ja. Weng tre, og Maiken fire. Alle de fire har en sjans. Ja, det gode spurtere, alle de fire egentlig. Nå må Weng slippe opp mer utforkjøringen enn hun vanligvis gjør. Ja, Nilsson vinner sprinter. Diggins god utover, og så det maksimalt uheldig her, ja, Ingvild. Brakk den staven på helt feil sted. To merker, to ulike staver på vei opp der. Får vi se nedover. Og Diggins kjørt fantastisk ned her før, ligger på andre nå. Stina Nilsson velger gode linjer på vei ned her. Ja, Weng har bra posisjon. Maiken sliter litt. Weng med over kuren her. Det blir langt for Maiken opp. Det blir Weng. Kommer Diggins her da? Diggins eller Stina Nilsson. 100 meter igjen. Jobber voldsomt nede uten staver. En overivrig Diggins. Og kommer opp på siden av Nilsson. Det blir ikke norsk seier på dagens etappe. Blir det amerikansk eller blir det svensk? Det blir Stina Nilsson som tar sin første distanseseier. Tredje plass til Weng. Fjerde plass til Maiken Kaspersen Falla og sammenlagt leder. Ingvild Flugstø Østberg ender mange sekunder bak her. Og tapte selvfølgelig på det stabrekket I motbakken. Det røyk mange sekunder der. Heidi Weng overtar ledelsen I toren nå. Og kommer først I mål der. Ingvild Flugstø Østberg 19 sekunder bak. Tapper 5 bonussekunder også til Heidi. Så der ryker en 23-24 til Heidi. Avhengig av hvor langt Heidi var bak vinneren I mål her. Riktig. Stina Nilsson klarer igjen. Sverige har litt taket på Oberstdorf. Marie-Helene Westin, Anna Haag og nå Stina Nilsson. Jessica Diggins kom veldig I første del av oppløpet, men gikk ikke så bra nå om hun måtte bruke staven igjen. Der var Stina Nilsson bedre, traff bedre teknisk på oppløpet. For en gang skyld altså bommet Diggins litt grann I å stokke beina rett på slutten. Fire felles start med skibytte har det vært I Tour de Ski-historien. To norske seire, og nå to svenske seire. Stina Nilsson slår tilbake etter at hun gikk på en liten smell på andre etappen oppe I høyden. Samme oppladning da, Heidi Weng og Stina Nilsson til Tour de Ski denne gangen. Jeg synes vi fikk et overraskende løp, Fredrik. Så stort samlet felt helt inn til mål nesten. Ja, det hadde jeg aldri trodd vi skulle få se I dag. Spørsmålet jo om de norske var gode nok til å kunne gått fortere tidlig. Da hadde man kunnet unngå disse uheldene og heller kjempe hardt om topplasseringer, om det var en taktisk bommert eller om det faktisk ikke var bedre form I løpet av dagen I dag. Det veldig spennende å høre hva jentene selv sier etter hvert her. Og etter å ha regnet litt kjapt her nå, så vant jo også Stina Nilsson var foran de norske på mellomspurten, og med bonussekund I mål her, så overtar faktisk Stina Nilsson ledertrøya med en 3-4 sekunder til Heidi Weng og 12 til Ingvild Flugstø Østberg hvis vi har regnet riktig. Ja. Så der røyk både dagens seier og sammenlagt ledelsen for de norske jentene, og det nesten litt oppsiktsvekkende. Og det knappe halvminutt Ingvild Flugstø Østberg taper her på grunn av det stavbrekket, Fredrik. Hvor viktig det I sammendraget? Ja, det kan være kritisk for Ingvild. Hun nødt til å bruke alle disse rennene til å få mest mulig på Heidi Weng, som den største favoritten I monsterbakken siste dagen. Så dette kan ha vært en kritisk hendelse for Ingvild. Ingvild Flugstø Østberg svekket sine sammenlagssjanser betraktelig med det uhellet dessverre. Det skal mye til om Ingvild vinner Tour de Ski denne gangen.
startet 10 sekunder foran Weng, nå 8 sekunder bak Weng. Stina Nilsson for alvor har meldt seg på. Men det også sånn at Stina Nilsson har en akilleshæl på den siste etappen, så fortsatt holder Heidi Weng som den store sammenlagt favoritten. Ja, vi har ikke så mye å dømme Nilsson på der, men fjoråret da var hun 6 minutter bak Johaug på siste etappe. Det kommer hun ikke til å være i år, men allikevel. Gikk offensivt og bra her, hadde stor fart opp til toppen, god utover, og spesielt de siste 100 meter hvor hun går en del og bruker stavene, så treffer hun bedre rett og slett enn Jessica Diggins, og holder lett unna egentlig. Det er Stina Nilssons andre etappeseier i årets tour. Hun jo den eneste som ikke har vunnet en etappe fra før, som har vunnet denne sesongen. Det betyr at det 24 ulike vinnere da på eller i Tour de Ski-historien på enkelte etapper. Ja, stiger og blir bare mer og mer komplett som langrennsløper. Hatt sin styrke i sprint så langt i karrieren. Fra Malo egentlig, gikk jo på Torsby skigymnas, går for Mora skiklubb, men bor i Østersund. Bor faktisk på stadion Østersund på Camp Sødegren, gjør Stina Nilsson. Ja, så hun var offensiv i hele dag. Nilsson, Diggins, Weng og Maiken Kaspersen falla. Selvfølgelig Sadie Bjørnsen har mistanke om at amerikanerne i tillegg til å kjøre bra utfor også hadde veldig god ski i dag. Ja. Fessel nummer 6 for Tyskland lykkes nesten på hjemmebane. Tyskerne er der midt på tre. Det var viktig for Fessel å få inn det løpet her på hjemmebane. Ikke bare i Tyskland, men her i Oberstdorf som hun holder til. Ingvild ned på lista. Harsheim faller også ned. Jeg lurer på om det kan ha skjedd noe med Harsheim i bakken eller rundt der på den siste runden. To store løp hadde Harsheim i Schweiz, og så var hun med lenge på klassisk biten i dag, men så har hun i hvert fall falt langt ned på lista etter hvert her. Lotta uten en sving nummer 20. Beste plassering så langt i Tour de Ski. Haga 22 og Silje Rislin 23. Klar. Ser bra Lotta uten en sving her. Ung og lovende. Og ja, synes hun har tålt egentlig alle tre løpene bra, nesten en litt stigende kurve. Charlotte Kalla til slutt nummer 8 i dag. Her ser vi sammenlagt lista av Stina Nilsson. 4 sekunder foran Heidi Weng. Ingvild Fløgstadsberg 12,4 bak nå. Permekoski 38 sekunder bak og Diggins 51 sekunder bak. Det tettere i sammendrag enn det var før dagens etappe. Jeg synes det var et overraskende løp på alle vis. Måten det ble gått på at så mange var med lenge, og det var mange nasjoner i toppen også, så det ikke sånn at internasjonal damelangrenn bare Norge, og det faktisk litt godt å se. Kalla opp fra 33. til 19. plass i sammendraget. Så vi at Silje Rislin nummer 17, Ragnhild Haga 22, Lotta Utnesveng 23, sammenlagt etter 3 av 7 etapper. Hjemme publikummet fikk altså se at Nicole Fessel fra Oberstdorf ble nummer 6 her. Dessverre er det for langt bak i sammendraget etter de første to etappene. Når det gjelder verdenscupen sammenlagt, så jo det fortsatt en veldig fight da, mellom Heidi Weng og Ingvild Flugstad Østberg, som har ganske klar og betryggende ledelse ned til Permakoski og Nilsson der. Det kan bli en kamp hele sesongen ut. Ja, den skal egentlig avgjøre sitt Tjumen i Russland, men de får jo ikke arrangere, så da spørs det hvor finalen blir. Trondheim faktisk nevnt som en av kandidatene, sammen med Quebec fra Kanada og Falun i Sverige. Ja, det kommer nok en bestemmelse på det i løpet av et par uker, hvor sesongen skal avsluttes to uker etter VM. Så det var nesten amerikansk seier igjen her. Vi husker jo at Sophie Caldwell tok en litt overraskende sprintseier her i fjor, og Jessica Diggins var lenge med og preget dette løpet, og utfordret Nilsson inn på oppløpet i hvert fall. Heidi Weng, ikke så rå i den siste bakken som hun på sine beste dager. Dermed havnet hun bak utforkjøringen, og et litt for raskt oppløp for henne, og det blir en tredjeplass. Hun sånn superfornøyd med løpene, Heidi Weng, selv om hun selvfølgelig i toppen i løp etter løp, så har hun nok høyere kapasitet enn det her. Og så har hun den forskjellen at hun best av sammenlagtkandidatene på den siste etappen, hvis det går normalt. Så fortsatt hun den største favoritten, sammenlagt Heidi Weng, selv om hun ligger 4 sekunder bak ledende Stina Nilsson. Ja,
jaktstart på det her i morgen da, i skøyting. Det meldt snøvær i morgen, så vi håper at det kommer etter enda, slik at ikke det får noe sportslig betydning. Ja, det en værmelding som ikke de løperne i teten liker i hvert fall, men de som har falt litt av, som for eksempel Charlotte Kalla, liker nok værmeldingen særdeles godt. Ja, og Stina Nilsson liker å spurte, det gjør også Diggins, i hvert fall strålende utover, og det var hun i dag også. Selv om hun har vokst opp i flate amerikanske landskap, Minneapolis, Minnesota, så hun best utover. Stina Nilsson tatt nye steg som utøver i år. Den sprinten hun gjorde på den første etappen var helt rå. Noe av det beste vi har sett av Stina Nilsson noen gang. Nedtur på etappe 2, også en voldsom opptur her. Ja, og at det ble nedtur på etappe 2 normalt sto over høyde i forkant. Hun også dro rett opp til høyderennet. Det klarer hun ofte en dag, og så får de fleste en smell på dag 2. Det gjorde delvis Heidi også. Det gjorde Marken Kaspersen Falla også. Stina Nilsson var litt preget av det. Derfor fungerte det bedre for Ingevild Flugstad Østberg på dag 2. Løp 2 riktig å si. De verste høyderundene unnagjort. Det jo sånn litt høyde i Toblach, men ikke av betydning. Derfor skal nok de fleste berge herfra inn. Så må vi se at Oberstdorf lever opp til forventningene som arrangørsted for langrenn og nordiske grener. De har altså VM på ski her i 2021 igjen. Stina Nilsson var jo rett inn i finalen i sprinten i Val di Fiemme i 2013. Men nå er hun god nok til å vinne distanseløp også. Det fikk vi svar på i dag. Her kommer Maiken Kaspersen Falla, som var med i tettkampen i dag. Hvordan opplever du løpet? Jo, jeg føler at i starten så går det veldig rolig, egentlig. Jeg begynner å tenke om jeg skal begynne å dra litt, for jeg synes det går så sakte. Men jeg får en veldig fin inngang på løpet da, får liksom godt at det blir hardere og hardere underveis, og i bakken blir det jo kjørt på ganske bra egentlig på alle rundene, så når jeg klarer å holde følge opp den første gangen, den andre gangen, tredje gangen, så plutselig så holder jeg følge opp den fjerde også, så det var skikkelig gøy. Det var en opptur i dag. Er du lei deg for at du skal avslutte Torensen? Det er litt blandet. Jeg har vært litt syk i jula, og fikk ikke godt, eller trent alt jeg hadde planlagt, så jeg tror at det ble veldig viktig for meg å komme hjem og få trent litt, og i hvert fall inn mot VM og resten av sprintsesongen, og ja, det som er viktig for meg da, så ja, skulle gjerne vært der godt litt mer, men et sted må streken bli satt, holdt jeg på å si, så ja. Det blir bra. Takk for innsatsen så langt. Vi tar med oss Heidi Weng, som ble beste norske i dag. Hvordan er du fornøyd? Ja, sånn følelsesmessig er det føler meg litt bedre når du først merker at nå kommer litt ned på jorda, så blir det litt bedre. Men ja, det var mye rot og klab og bab, egentlig, sånn ute i løypa der, og det var veldig trangt, synes jeg. Så jeg håper de gjør noe med det til en annen gang, for det å gå klassisk er veldig fint her, men det blir alt for trangt å gå duatlon, og det blir alt for smalt. Så det, men ja, ellers så er det vanskelig løype å gå ifra noe særlig, så det var egentlig bare å roe seg ned og ja, finne en fin flyt i gåinga, så ja, jeg er egentlig fornøyd. Du, nå tok Stina Nilsson over sammendragledelsen. Hvordan vurderer du den kampen mot henne? Nei, det er egentlig litt greit å slippe å gå først i morgen. Det skal snø, så det blir nok jeg og Ingevild som går sikkert sammen, og så ja. Ja, så får vi se. Jeg føler det fortsatt er kanskje Ingevild og jeg som har en liten fight. Jeg tror det blir litt for tøyst på Stina på slutten, men man vet aldri, så du kan klinge til. Du har jo sagt at du trives ikke i høyden. Hvordan merker du på kroppen din i dag at du ikke er i høyden? Jeg hadde litt dårlig feste på klassesida. Det var litt stressende going der, men ja, jeg følte at det var en helt det var en bra dag egentlig. Det, ja,
Det var tungt, men å komme til nå merker jeg liksom at det går fort. Når høyden så ble jeg bare fortere stiv, og i dag var det bare å prøve å fokusere på ja, og ikke slippe de foran, så det gikk jo nesten. Her ser vi det skjer da, med Ingvild Flugstø Østberg. Der ryker det hele. Ikke bare løpet i dag, men sammenlagt vinnermuligheten forsvant kanskje der, hvis det ikke går hennes vei i det hele tatt. Hvis det snør i morgen, så er hun fort oppe i tet igjen, men det blir vanskelig å få det minuttet mange tror hun trenger på Heidi Weng før siste etappe. Charlotte Kalla fikk en del positive svar i dag, tross alt. Hun var lenge oppe og førte dette løpet, og viste seg langt bedre form enn det vi så i Sveits. Sverige puster lettet ut. Ja, det tror jeg Charlotte Kalla gjør også, for humøret var ikke akkurat på topp i intervjuene etter etappe 2. Men det er ikke sikkert hun liker å være i skyggen av Stina Nilsson, dagens vinner. Det er litt rivalisering på det svenske laget også, som har en norsk trener da. Ole Morten Iversen trener damelaget til Sverige sammen med Johan Granat. Han har gjort en god jobb med å få kapasiteten til Stina Nilsson bedre før denne sesongen. Skulle egentlig ikke gå Tour de Ski, men så hadde hun et par uhell både på Lillehammer og i Davos. Da han falt i prologen, og da ombestemte hun seg. Ingvild Flugstø Østberg, hvordan skjedde avbrekket? Nei, det har ikke skjedd egentlig. Jeg skulle gå ut i venstre og hadde egentlig en del å gå med, og så, ja, så var det noen der, og så får staven en kakk på, og da går staven, så det var ikke noe mer enn egentlig. Hva tenkte du da? Nei, jeg prøver jo å gjøre det beste ut av der da. Prøvde å bruke den litt først, men den var veldig lav, så må jeg bare se at det er et litt stykke opp i bakken. Kommer ro av løpet ned, så må jeg bare få en ny stav, og så komme meg til mål og tape minst mulig. Men det er akkurat sånn som ikke skal skje i en tor. Så. Hvordan vurderer du nå sammendraget? Du ligger på tredjeplass. Ja, nei, det er også sånn som ikke skal skje, som sagt, i en tor, så det... Det ødelegger jo mye det, men får ikke gjort noe med det nå. Hvordan blir innstillingen din frem mot morgendagens jaktstart da? Jeg må jo bare få snudd det, få noen minutter for meg selv, og så prøve å snu det. For det er mange renn igjen, men det er jækla kjedelig når det skjer. Det skjønner vi godt. Takk skal du ha, Ingvild. Det var altså Ingvild Flugstø Østberg som var maksimalt uheldig i dag. Hvordan ser du på hennes sjanser? Nei, hun har nok virkelig tapt mye terreng. Som Torgeir var inne på, så var det helt avgjørende for henne at hun nå skulle bruke denne distansen til å kunne få enda flere sekunder på Heidi. I stedet så er det nå 12,4 sekunder bak Stina Nilsson og 8 sekunder bak Heidi. Og det er helt feil posisjon for henne nå. Vi er tilbake med 10 pluss 10 kilometer for herren klokka 14:15 begynner den. Nå får du slalom fra Zagreb.